Prekestolen! Stolen! Skjer da, nå skal du ha hodet. Hva klokka? Lenge igjen. Jeg bare vet om tre timer så skal vi begynne å rigge ned. Ja, klokka kvart på 11. Kvart på 10. Kvart på 11. Kvart på 11, ja. Kvart på 11. Får vi band opp her om en... tre kvarter, tenker jeg. Tre kvarter, og så skal vi få lyd I... Nei, vi, det gir faktisk før det, altså. 11, ja. Ja. Ja, det med halvkunde, der. Ja, ja, det vil jeg tippe. Så det skulle vel gå noe greier, de skulle gjøre noen bilder når de De kommer vel gående, sur og jævlig, tenker jeg. Neida. Men vi klar. Vi klar. Ikke jo. Alle klar? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. This is fucking absurd, man. Huh? Hell. I get shocked, I bet you guys Det ganske absurd å se... Jeg fikk en liten hjertegalopp, men jeg kom over kanten der, og så bare... Vi må ned og spille litt. Soundcheck! Rock and roll! Jeg må bare smile. Nei, det helt sinnssykt. Du har ikke sluttet å smile, for det helt sinnssykt. Men så å se ned, det jeg. Oh, du får en sånn her, du får en sånn greie I kroppen som sier Jump, do it. Han prøver. Han rød. Skal du ikke prøve? Han rød her sier det, så han andre sier No, no, nei, ikke gjør det. Jeg kjører på en rød. Snakker kjipe dialekten. Ja. Han andre snakker jo engelsk. Amerikansk. Just fucking do it. Just do it, damn it. Do it. Who's your daddy? Daddy is cool. Fucking hell, man. Det liksom glemte vortene. Ah, bummer. Det funker ikke med hester, liksom. Det funker ikke uten vortene. Så lemmer jeg slett på å spise terje til slutt, så sier jeg.